Hallo, velkommen tilbake til Lego Party om Karibia. Ja, episode 9. Det er stund siden jeg spytter meg her nå, som dere vet. Ja, veldig god stund, men kanskje det var på tide å gå til litt tilbake igjen, kan jeg i hvert fall si. Kommer til å lage to episoder på denne her. Episode 9 og 10, som dere vet. Men, jo, jeg satt i gang. Får vi få gjort noe, kan jeg i hvert fall si. Thank you.
Ow!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oh dear.